veranda. Hvordan skal en sang kunne hjelpe? Fordi det mer enn bare en julesang. Alle må henge seg på og gå hvor enn jeg går. En høytid her, ja, som skapt for forening. Så kom hver især, ikke glem julens mening. Presanger, god mat. Er det prinsesse Elena? Er langt fra alt som teller. En sånn kjærlighetsånd er viktigst når det gjelder. Det en parade. Vi blir med, kom igjen. Så kom, syng med meg. Venner, følsomme vei. Denne høytidssang sprer lys gang på gang. Alt vi trenger er de som står oss nær. Denne høytidssang. Sammen tenkt seg. De blir med på parandan. Perfekt. Kom deg av sted og selg stearinlys. Du kan selge dem selv. Jeg slutter. Vi har mange ski, tradisjoner og vann. På årevis. Kanskje det kan bli en ny tradisjon? For alle sammen. Beklager for det tidligere. Vi burde ha vært mer respektfulle. Det burde vi alle ha vært. Vennen din kanskje ikke her, men du har fremdeles oss. Hva det? En veranda! Isa.